President, jeg har følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Nordområdepolitikken gir Norge verktøy på flere nivå for å forebygge og dempe politiske konflikter. I dagens situasjon kan kunnskapspolitikken bidra til dialog og holde kanaler og møtesteder åpne. I statusrapporten Nordkloden er det generelt få nye tiltak. I kunnskapsdelen er det særlig påfallende. Vil statsråden, på tross av at statusrapporten ikke legger vekt på det, bruke kunnskapspolitikken til å utvikle og styrke initiativer som kan stimulere til forsknings- og kunnskapssamarbeid med Russland? Statsråd Røe Isaksen. President, svaret er ja, og jeg er uenig i problembeskrivelsen. Representanten Haja Henriksen påpeker at kunnskapspolitikken bidrar til dialog og til å holde kanaler og møtesteder åpne. Det er jeg helt enig i. Bilateralt samarbeid om forskning og utdanning er et virkemiddel, ikke bare for faglige formål, men også for dialog. Jeg kan berolige representanten med at utdannings- og forskningssamarbeidet mellom Norge og Russland har høy prioritet. Russland er blant de prioriterte samarbeidspartnerne for norsk bilateralt forskningssamarbeid, særlig på områder der vi har felles interesser og felles ressurser å forvalte. Samarbeidet innenfor utdanning og forskning er godt og omfattende på en rekke områder, og er foreløpig ikke omfattet av de restriktive tiltakene mot Russland som Norge har sluttet opp om. Det legges ned mye ressurser fra norsk side for å stimulere til samarbeid mellom norske og russiske kunnskapsmiljøer. Representanten Henriksen påpeker at det er få nye tiltak. Det er verdt å merke seg at det allerede eksisterer en rekke tiltak som støtter norsk-russisk kunnskapssamarbeid. Flere av tiltakene følges opp med årlige utlysninger av midler. Norge ved UD har relativt nylig etablert to samarbeidsprogrammer for å styrke utdanningssamarbeidet. Det er Nordområdeprogrammet 2013-2018, som skal bidra til økt kunnskap om nordområdene basert på høyere utdanningssamarbeid mellom norske aktører og aktører i Kanada, Japan, Kina, Russland, Sør-Korea og USA. Fem prosjekter under dette programmet har russiske partnere. Program for samarbeid om høyere utdanning med Russland 2011-2016. Dette programmet gir støtte til samarbeid mellom universiteter og høyskoler i Russland og Norge. Målet er å bygge opp langsiktig institusjonelt samarbeid. Det er 14 flerårige prosjekter og 21 mindre prosjekter. Norge og Russland samarbeider dessuten godt innenfor EU. Russland er faktisk Norges viktigste samarbeidsland blant tre-landene i EUs rammeprogrammer for forskning. Norges deltakelse i EU-programmet Erasmus Plus gir dessuten muligheter for å finansiere mobilitet for studenter og ansatte. De gir også støtte til å utvikle fellesgrader og andre innovasjonsprosjekter med offentlige og private aktører. Det finnes også en rekke stipendordninger for norske studenter som vil studere i Norge, og totalt er det rundt 250 russiske studenter som får stipend under disse ordningene for å studere i Norge. Dette gjelder stipend under samarbeidsavtalen om høyere utdanning. Dette gjelder stipend i tilknytning til Arktisk universitet. Dette gjelder nordområdestipend som støtter mobilitet mellom institusjoner i Nord-Norge og Kanada, USA og Russland. Og dette gjelder kvoteordningen. Forskningsrådet har samarbeidsavtale med det russiske vitenskapsakademiet, Russian Academy of Sciences, det russiske grunnforskningsfondet, Russian Foundation for Basic Research, og det russiske fondet for humaniora, Russian Foundation for Humanities. Under avtalen har det vært flere fellesutlysninger innenfor miljø, ressurser, inkludert petroleum og klima i Arktis, men også innenfor samfunnsvitenskap og humaniora. Henriksen til tilleggsspørsmål. President, jeg takker kunnskapsministeren for svaret, og det er veldig godt å høre at statsråden sier at samarbeidet innenfor høyere utdanning fortsetter. Det er jo kanskje fristen også å si at det er også godt å konstatere at regjeringen mener den rødgrønne nordområdepolitikken var så god at den har valgt å fortsette den omtrent uendret. Det er veldig bra. Men det er altså på ett område innenfor kunnskapspolitikken at det går feil vei. I 2013 så var det rundt 1600 russiske studenter ved norske institusjoner i nord. Eksempelvis på Universitetet i Tromsø så er det særlig tydelig. Utgjør en betydelig del av studentmassen og veldig viktig for det internasjonale samarbeidet. Når regjeringen nå kutter til institusjonene for å innføre skolepenger for utenlandske studenter, så svekker det gratisprinsippet, svekker internasjonalt samarbeid, og vi kan ende opp med å få studenter til Norge som har rike pappa, ikke de som er mest begavet. Vil statsråden gjøre noe for å dempe den negative effekten innføringen av skolepenger som dette kuttet medfører kan få? Statsråd Røe Isaksen.
President, jeg mener for det første at det en stor styrke ved norsk utenrikspolitikk at den preges av kontinuitet. Nordområdesatsingen ble, så vidt jeg husker, lansert da Jan Petersen var utenriksminister, og har vært fortsatt under den rødgrønne regjeringen, og blir fortsatt og styrket nå under den nye regjeringen. Det mener jeg bra, det viktig for et lite land at man har en utenrikspolitisk kontinuitet. Så har vi ikke foreslått at man skal innføre studieavgift, men vi har sagt at vi åpner for at institusjonene kan gjøre det. Det en vurdering basert på to ting. For det første en rimelighetsbetraktning at norske studenter betaler i utlandet. Da det rimelig at man også har en mulighet til å gjøre det i Norge. Det andre betraktningen at det åpner for nettopp den type mer målrettet internasjonalisering som representanten ber om. For å sette det litt på spissen, vi burde få studenter hit fordi vi gode, ikke bare fordi det gratis eller skattefinansiert. Så det unntak for kvotestudenter, altså de som kommer som en følge av utviklingspolitikk, og vi har også laget unntak for der det institusjonelt samarbeid. Representanten Henriksen til tilleggsspørsmål. President, når regjeringen kutter over 8 millioner kroner i institusjonene sitt budsjett, så har de to valg. Enten kutte i sine budsjetter, eller innføre skolepenger for utenlandske studenter utenfor EØS. Det vil blant annet ramme russiske studenter. Da har du noen ordninger som gjør at de kan få stipend, men for veldig mange så vil det innebære enten å ikke få komme til Norge, eller være heldig å ha for eksempel foreldre som kan være med og betale. Det mener jeg negativt. Og så mener jeg at det bra med videreføring, men min bekymring at både budsjettet og nordområderapporten representerer en forspilt sjanse, både fordi det får nye initiativer, det trenger vi nordområdepolitikken for å beholde ledertrøya på, men også fordi at det mangel på satsing på noen områder. Eksempelvis manglende bevilgning til nybygging ved Framsenteret, at Norge velger utenfor Copernicus-samarbeidet. Det betyr at vi går glipp av nye muligheter. Man griper heller ikke muligheten til å løfte samarbeidsdimensjonen med Russland videre. Og det derfor jeg spør statsråden igjen, om statsråden vil vurdere nye tiltak, for eksempel for å få økt det strategiske FoU-samarbeidet, eller bidra til å styrke institusjonene sitt samarbeid ytterligere i en vanskelig tid. Statsråd Røe Isaksen. Ja, president, nå det jo selvfølgelig utenriksministeren som svarer for utenrikspolitiske sidene ved nordområdesatsingen. Jeg kan svare for hva vi gjør i kunnskapspolitikken. Og la meg først si at vi må også vurdere hvis det grunn til å tro at vi kommer noe færre utenlandsstudenter hvis mange institusjoner velger å innføre en studieavgift. Så må vi vurdere i kommende budsjetter om vi på en eller annen måte skal kompensere for det. Men når det sagt, så det riktig at det en reduksjon som følge av at vi sier at institusjonene kan ta studieavgift, men det også flere andre satsinger som i stor grad går til de samme institusjonene, som gjør at totaliteten i budsjettet for høyere utdanningsinstitusjonene en god realvekst som ligger fullt på høyde med de rødgrønne årene. I tillegg til da en stor satsing på FoU-virkemidler, der de siste tre årene under de rødgrønne så var det en bitte liten realvekst. Med de to årene med den nye regjeringen, eller to budsjettene, det har jo bare vært ett år, så har det vært en realvekst på 5%.